Velkommen. Vi skal i denne filmen se på absolutt vinkelmål, eller radianer. Vi jobber igjen med enesirkelen, og det er jo en sirkel med radius 1, som har sitt sentrum sammenfallende med origo i et koordinatsystem. Og vi har også sett hvordan vi kan lage oss en vinkel som ligger mellom den positive delen av x-aksen og den sorte linja her, og den kalte vi da for V. Og så har vi uttrykt den vinkelen i grader. Det vi skal gjøre nå er å se på en litt annen måte å måle vinkler på. Det kalles for radianer. Og det vi gjør da, det er å tenke oss følgende at denne vinkelen her, den spenner ut en buelengde. Og en buelengde, det er jo da hvis vi går langs kanten på sirkelen fra det punktet hvor sirkelen skjærer den positive delen av x-aksen, og så opp til punktet P. Det kan vi da kalle for B. Og tanken her er at vi skal da uttrykke en vinkel i lengden på denne buen her. Og da kan vi begynne å se litt på hele sirkelen her. Hva er egentlig omkretsen av ene sirkelen. Og vi vet jo at omkretsen av en sirkel, det er jo pi ganget med diameteren, eller pi ganget med 2 ganger radiusen, om du vil. Og i ene sirkelen så er jo radiusen lik 1, så omkretsen av ene sirkelen er jo da pi ganget med 2, eller 2 pi kan vi da skrive. Så det betyr at buelengden, hvis vi går rundt hele sirkelen, den er jo da 2 pi. Og det vi skal da gjøre, det er å uttrykke en vinkel ved hjelp av denne buelengden, og da definerer vi at en vinkel V, den uttrykkes ved buelengden delt på radiusen, og i hvert fall i ene sirkelen, så er jo radiusen 1 da, i dette tilfellet, så da får vi da B delt på 1 her, men den generelle definisjonen er jo dette her da, men akkurat i ene sirkelen så er det ganske enkelt, for da blir bare vinkelen buelengden enhetssirkel gjelder da dette spesialtilfellet. Ja, hva kan vi da si om vinkelen her sånn? Jo, hvis vi går helt rundt, kan vi ta en annen farge her. Hvis vi går helt rundt, så har vi jo en buelengde på 2 pi. Men la oss gå først bare opp til en vinkel som tilsvarer 90 grader. Hva er buelengden her? Det er jo en kvart sirkel. Da har vi jo 2 pi helt rundt, så har vi pi når vi har gått halvveis rundt. Da må det jo være pi delt på 2, eller pi halve som vi sier. Så 90 grader, det tilsvarer pi halve i radianer. Tilsvarende, når vi går halve sirkelen rundt, så ser vi at 180 grader, det tilsvarer pi radianer. Og når vi har gått 3 kvart sirkel rundt, da har vi gått 3 pi halve, ikke sant? Pi halve, 2 pi halve som bare er pi, 3 pi halve. Og når vi da til slutt har gått hele sirkelen rundt, så har vi gått 2 pi radianer rundt. Og det er det vi da kaller for absolutt vinkelmål. Hensikten med det her er at det viser seg da at det er en gunstig måte å måle vinkler på, spesielt når vi skal jobbe med trigonometriske funksjoner, og vi ser at for eksempel derivasjon gir litt enklere uttrykk. Enheten her er sånn strengt tatt benevningsløs, men vi sier ofte, altså vi slenger på radianer, altså at vi sier 2 pi radianer.